av debatten om boplikt raser ute i kommune-Norge. I Smedvold kommune har de valgt å kutte ut boplikt for å erstatte den med boros. Bravo, Dinat! Bravo, Dinat! Bravo, Dinat! Da den lille kommunen Smedvold opphevet boplikten i fjor, var det mange som var redde for at kommunen skulle bli fraflyttet. Helt til de så kommunens nye boplaner. Med plikt kommer motivasjonen utenfra. Men vi ønsker å skape en indre motivasjon for hvert av boende her. Og da vil vi bruke ros. Vi må huske å rose han som oppe på åsen som tok kranen, og han som klippte håret. Og så var det han som kjøpte ny sykkel. Ja. Hver dag reiser kommunens boroskommisjon rundt i den langstrakte kommunen og roser beboerne. Det dufter nydelig. Jeg må få oppskriften. Og det er fest midt på dagen. Kjempebra! Skru opp musikken! Kommunen er opptatt av at rosen må være individuelt tilpasset. Nydelig døgnmatte! Se den døgnmatte! Jeg ville bare si at du har utrolig fin ringeklokke. Kjempeflott! Bra bretta! Og hvis du ikke hadde vært gift, og jeg hadde vært 30 år eldre? Oi. Jo, mangfoldig takk. Jeg ser deg som et menneske! Altså, om du kanskje hadde vært homofil, så... Jo, takk, takk. Det med ros, vet du at det koster så lite? Eller egentlig, så koster det jo en del å reise rundt i hele kommunen på den måten. Men det er verdt det. Så dere merket ikke noe økt fraflytting etter at dere fjernet boplikten? Jo, vi merket at det var en del som flyttet, men egentlig så synes vi ikke at de var så flinke til å bo. De var flinkere til å flytte? De var flinkere til å flytte, og vi roset dem for det. Så spørs det da om framtiden i Smedvold vil bli mer eller mindre bo. Ja, da tar vi en liten pause her på 5080 Nyhetskanal. Når vi kommer tilbake så får du alt om meningsmålingen, som viser at 60% av de som er på gjerdet vurderer å havne på vippen.